Hei, jeg heter Ole Jørgen Ørsnes og er produktsjef og fagansvarlig i firmaet Devinco. Jeg har laget et nettkurs om yrkesbil og beskatning ved privat bruk av yrkesbil. Fokus på kurset vil være spesielt på arbeidstakere som får yrkesbil til disposisjon fra arbeidsgiver. Og kurset er spesielt egnet for rådgivere, regnskapsførere og ledere innen bedrifter med yrkesbiler. Temaet i kurset vil være nye regler for bruk av yrkesbilen, som gjelder fra og med 1. januar 2018. Ulike beskatningsmodeller ved privat bruk, fordeler med de ulike metodene og grenser mellom yrkeskjøring og privat kjøring. Vi tar også opp en del problemstillinger, typiske problemstillinger ved privat bruk av yrkesbilen. Velkommen.